Dette er Steinar og Bjørns bærbare fredagsparty på P3. Er det virkelig sant? Nei, er det nå det skjer? Ikke si at det er siste sendingen. Kom igjen, ikke kødd da. Seriøst da. Shit da. Nei, altså døft da. Skjerp dere da. Jo, det er dessverre sant, mine damer og herrer og transpersoner og bitcher og batcher over hele den skandinaviske halvøy. Det er duket for det aller, aller, den aller, aller siste festen med gjengen. Det er siste utgave av Steinar og Bjørns bærbare fredagsparty. Og vi er her fra å være en rynkete, lilla, varm, nyfødt, klissete, skrikende baby i januar til å bli en skalla, bitter, gammel gubbe nå den 7. juni. Herregud, som tida flyr! Herregud, som hun flyr! Skrått over for meg sitter han igjen for aller siste gang. Den klokeste og mest sexy popsnekkerhønken fra downtown Sauda. Han med de bleke, hårløse leggene, dere vet. Han er snill som en teddy. Han heter Bjørn, han er hele Norges teddybjørn Eidsvåg! Thank you! Tusen takk, Steina. Veldig fint å se deg igjen, Bjørn. Takk det samme. Samler jeg liksom litt hele uka. Samler jeg litt, gleder meg til dette å komme her. Er det sant? Kødder du nå, eller? Jeg kødder litt. Ja, men du savner meg litt også? Det gjør jeg. Mikro mye? Nei, akkurat plass. Ok. Vi skal åpne vår siste energidrikk før vi gyver løs på 2 timer med partystemning frem til klokka blir 5. Bjørn, hvordan føles det? Disse 2 timene er innholdsmettet. Det kommer til å gå slag i slag. Det kommer til å bli den beste sendingen ever, og det føles helt topp. Ok, her er det ta denne blå burn-energidrikken. Synes du jeg trenger det? Erfaringsmessig, ikke, men kan ikke vi si sånn at du er sidekick i dag også, ikke medprogramleder, er det greit? Jeg skal forsøke. Ok, superbra. Superbra, takk skal du ha. Dr. Jones sitter også her. Går det bra med deg, doktor? Alt er bra, doktor. Calling Dr. Jones. Fint, fint. Vi kommer til å få en helt sigarsending, så følg med. Dette her er Bastille og låta Pompeii. Steinar og Bjørns bærbare fredagsparty på P3. P3. Bastille heter gruppa, og de ga deg Pompeii, som låta heter. Og jeg fulgte ikke med på teksten, men det er mye høying her, og sikkert kjempegøy hvis de er på en, hvis de spiller på en utrolig stor festival. Handler sikkert om erosjon, eller om en sånn vulkan som bare eksploderer, og så faller lavaen ned på folkene, og så stivner de helt. Ja, for det er det der, ja. Ikke sant? De stivner helt, ja. Og så graver man dem frem noen 100 år etterpå, så bare, hæ, fy faen, den vulkanen har kommet relativt bardust på, for de bare sitter og spikker og onanerer, og så er det bare frosset is. Nå, ikke isa, men du skjønner... Jeg skjønner bildet, det var et veldig godt bilde, Steina. Takk. Bjørn Eidsvåg, vi har jo allerede vært inne på dette med at dette som du hører på nå er den aller siste utgaven av Steinar og Bjørns bærbare fredagsparty. Yep. Hva har du noen følelser i forbindelse med dette? Altså ekte følelser, ikke bare sånn påtvungne, påtatte? Jeg, helt ekte så har jeg hatt det fantastisk gøy å få lov til å være ditt psychic i dette programmet. Mm. Og Dr. Jones, det har vært en fryd å ha deg med, og jeg synes at jeg har lært mye, jeg synes at jeg har utfordret meg og vist sider av meg selv som ingen skulle tro at jeg hadde, og det er kanskje litt pinlig. Er det sant? Jeg synes vel rett og slett at dette er litt vedmodig, Steina. Ja, fordi, synes du det? Fordi jeg har vært med på så mange siste sendinger av radioprogrammer. Ja, dette er mitt første. Og jeg tror ikke engang, altså da jeg avsluttet mitt første radioprogram som var munn til munn her på P3 for 13 år siden, så tenker jeg tror ikke engang da at jeg hadde en sånn vemodig følelse. Fordi jeg merker når du møter folk i gangen her, sånn, ja, siste sendingen her, hvordan føles vemodig. Det? Er det blir vemodig, blir det trist det? Så føler jeg meg så kynisk, for jeg sier, nei, jeg tror det blir greit, ja. Og så sa jeg også sagt at klokka 5 til 5:05, så vil jeg kanskje føle på en bitteliten tomhet og litt sånn nedtur. Det kommer jo alt an på hva folk legger i ordet vemodig, men det jeg kjenner er at det er litt trist å ikke skulle ha dette her hver fredag fortsatt fremover. Mm. På den andre siden så er det litt digger. Jeg skal ut på sommerturné og starte allerede i dag med 2 konserter etter at jeg er ferdig her. Ja. Jeg skal til Mysen i kveld, og så skal jeg til Åsgårdstrand, Munchsparken i morgen. Så jeg er i gang. Jeg har ikke tid til å tenke på at dette var trist at dette gikk over. Ikke sant? Sånn, ja. Sånn er jeg. Men kanskje budskapet da er at man etter en såpass stor greie som dette programmet har vært, at man burde sette seg ned og liksom, reflektere litt rundt hva har det betydd for meg?
Jeg har det sånn at for eksempel når jeg har spilt inn en ny CD, eller når jeg har vært på ferdig med en turné, så spiller fortsatt inn CD-er, gjør du det? Ja, eller hva det heter for noe da. Spotify. Spiller nytt Spotify. Spiller nytt Spotify og Wimp. Så setter jeg meg ned, og så tar jeg en liten solofest. Altså, jeg drikker kanskje en flaske Amarone for min egen del. Og så våkner jeg dagen etterpå, så begynner jeg på et nytt kapittel. Ja. Skal jeg planlegge en ny Spotify? Sett punktum med Amarone. Sett punktum med Amarone. Mm. I dagens sending, altså, vi høres ut som vi har det siste, ja, det er det siste vi sier før vi går av, men det er ikke riktig. Vi skal jo ha to timer nå. Ja, vi har så vidt begynt. Vi skal blant annet få besøk av Thomas Dybdahl i dag. Visesangeren. Thomas er kjekk, altså. Ja, popsnekker, hattebruker, skjeggefyr ja. Fra Sandnes, opprinnelig. Fra Lura. Ja, fra Sandnes. Yes. Ja, Lura, det blir for lokalt. Ja. Men han kommer, du kjenner han godt, jeg kjenner han så vidt. Jeg har møtt han et par ganger ved sånne anledninger som dette, for eksempel i radiostudio. Jeg gleder meg til å se han igjen, og jeg liker han. De to. Og noe annet som skjer, jo, vi skal ha selvfølgelig din... En uke nærmere døden, og så blir det mye en anbefaling eller to. Det blir det. Også, og fantastisk mye deilig musikk. Og så kan jeg vel røpe at i en uke nærmere døden i dag, så kommer jeg rett og slett til å gi til beste en del livserfaring. Jeg skal kjøre klok mann i dag. Hvor klok er du da? Det vil vi se etter det. Ja, det får vi se. Ok, vi er også tilgjengelige på e-post. Send oss en melding til party@nrk.no eller en sms til 1987, bruk kodord P3. Og kanskje vi rett og slett skal spørre, hva føler du nå i dag? Ikke du, Bjørn, men til lytterne. Altså. Ok, spør du. Så kan vi ta det opp, bruken av ordet følelse, kan vi ta opp litt senere. Ja, hva føler du nå, og hvorfor? Send oss en melding da vel, er jo ikke noe problem med det vel? Hæ? Kjør på! Vi skal høre en låt du har valgt ut, Kent. Bjørn. Dette her er L. Warner. Only wanna give it to you. Only wanna give it to you. Som jeg sa. L. Warner, som du sa. Spill da! Jeg har ikke så mye å si om det, bare at jeg liker han. Han liker han spill. Du må sette han i gang da. Jeg orker ikke å høre hva jeg liker han kjempe med da. Dette er Steinar og Bjørns bærbare fredagsparty på P3. Det er musikk det, Steinar. Det er musikk det, Steinar. Nydelig dette her, altså. L. Warner heter kjæringa, og låta heter Only Wanna Give It To You. Det som er gøy med sånne titler, Bjørn Einsvåg, vet du hva som er gøy med det? La meg få høre hva som er gøy med sånne titler, Steinar. Det som er gøy med titler som Only Wanna Give It To You, er at det både kan tolkes som at det er kjærlighet, eller at det er noe utrolig pornografisk, skjønner du? Ja, dersom man er sånn laget i hodet sitt og tenker i de barna, så er det nok mulig å se på det på den måten, og de fleste er vel det. Du, hei floden og vass i sivet ditt, Eidsvåg. Du elsker jo det grann der, du. Jeg har aldri tenkt på det, jeg. Det der er ikke lov. Vet du hva, det kan jeg si med hånda på hjertepumpa, at etter å ha blitt kjent med deg, Bjørn, så tror jeg du ikke har tenkt på at vass i sivet kan være en dobbelt betydning. Nei, det er bannabein. Da jeg skrev det, så tenkte jeg ikke på det. Men nå etterpå så er det nødt til å gå gjennom teksten da, før du spiller inn. Hva er det vi skal gå i? Ja, jeg har hørt mange har sagt det. Ja. Thomas Dybdahl, som kommer senere i dag, han forlangte jo, da vi skulle jobbe sammen på min forrige plate, så sa han, ja, da, jeg blir ikke med. Ikke noe porno, Bjørn, sa han. Ja, jeg blir med hvis du la være å komme noen som helst antydninger til erotiske og pornografiske ting. Ble du forbannet da? Det er ikke porno! Det antyder ingenting! Jeg er klart å lure inn ting som man ikke har merket. Thomas Dybdahl har ikke merket det. Jeg kommer til å merke det. Ja, Bjørn Einsvåg, hva har skjedd i løpet av den siste uken som du synes det er viktig? Tusen takk for at du spør, Steiner. Den siste uken så har jeg vært på hytta mi og satt opp et saugjerde rundt hytta mi, da sauene ikke skal komme opp på terrassen og på plattingene og gjøre sitt fornødende, for det lukter så vondt. Det er det eneste grunnen til at man setter opp gjerdet er for at sauer ikke skal drite, ikke sant? Ja, det er vel det. Ja, eller at de skal spise opp. Altså, de får jo lov til å drite så mye de vil, men ikke akkurat der hvor vi er. Nei, nettopp. Ja. Men var det ikke noe gjerde der fra før da, eller? Det er ikke et gjerde der fra før, nei. Så du har hatt problemer med dritt på eiendommen? Ja, først så satt vi et stort, altså saugjerde rundt et svært område. Mm. Nå har vi begrenset det, fordi at vi har sett verdien av at sauene beiter ned kulturbeiter. Ja. Det er viktig. Kulturlandskapet? Kulturlandskapet skal sauene tas. Derfor må bøndene må bevares. Bøndene må subsidieres. Må det? Alle norske bønder bør få dobbelt så mye som de får i dag for å holde kulturlandskapet i sjakk. Det er så lett å sitte på sin høye hest og bare si, jeg er artist, jeg betyr mye for folk der ute. Bønder bør få
tre ganger så mye som vi får i dag. Det handler om politikk, Bjørn. Du kan ikke bare si sånn. Jeg har to vansaker, og det er urettferdighet. Det må motkjempes. Vi kan ikke ha urettferdighet i det landet vårt. Politikk, ja, politikk handler om tro. Politikerne sier jo... Du kan ikke bare sitte og si sånn. Ja, men politikerne sier jo akkurat samme. Ja, de skal få mye mer, og de gir du ikke. Altså. Men det er helt tilfeldig. Det er et spill. Det er et maktspill. Det dreier seg om å framheve seg selv til slutt. Jeg heter Bjørn Eidsvåg. Jeg mener at alle artister i Norge bør få 100 000 kroner hver. Det er helt enig. Ja, men det er jo, du kan jo ikke bare si det, det er naivt. Skal jeg si en ting til som har skjedd med denne uka? Ja. Jeg har bestemt meg for en duettpartner, som jeg har veldig lyst til å ha med på min neste plate. Ok. Jeg har spurt vedkommende, og vedkommende har sagt ja. Hvem er det? Er det meg? Jeg reiser på neste søndag til Gotland for å gjøre dette sammen med vedkommende. Det er ikke det, Steiner. Hadde det vært deg, så hadde du visst det. Skal jeg si, helt ærlig, trodde du på en sekund at du så på meg sånn, Rasje? Jeg har valgt en duettpartner til neste skiva mi, og jeg var der, og så så du meg og tenkte jeg, nå skjer det for meg, jeg skal være på plate til Bjørn. Jeg så bare masse dollartegn foran øynene mine, nå skal jeg tjene penger, tenkte jeg. Jeg bruker ikke folk som ikke er... Jeg bruker ikke folk som ikke er profesjonelle til sånne ting som det. Nei, jeg kan jo fortelle en liten historie om det etterpå, men, ja, hvem er det du skal ha med på platta di da? Det er veldig uventet, tror jeg de fleste vil si, at vedkommende skal være med. Lady Gaga? Er det endelig Lady Gaga? Du nærmer deg. Herregud, kan vi ha konkurranse? Nei, vi har ikke konkurranse. Vi går videre i programmet. Hva skal vi spille nå? Nei, kan vi ikke si hvem det er da? Nei. Jo! Nei! Vent, da skal jeg tenke meg om. Jeg venter litt med det. Kan du gi en liten flik? Det er en kvinne. Det er... Ja, men nei, vi ikke sier det. Vent litt. Vi ikke sier det er en kvinne eller mann, det spiller ingen rolle. La meg tenke litt om hvor lurt det er å si det nå. Du kan jo ikke si A. Ja, men det er ikke sikkert det blir bra. Tenk hvis vi ikke får til i studio å synge sammen. Hva er det som... Hva er det du sier? Du sier hva? Ok, det er Kurt. Kurt? Kurt hvem? Nilsen. Kurt Olsen? Kurt Olsson, han morsomme svensken. Åh, nå ble jeg skuffet. Er det så utrolig at jeg har fått Kurt Nilsen til å være med på plate? Det er minst spesielle jeg har hørt i hele mitt liv. Det er bare, har du ikke han vært med på masse duetter sammen med deg allerede? Dette her var ikke noe breaking news for min del, men det er sikkert det for mange andre der ute. Nei, jeg ble rett og slett skuffet. Jeg trodde det var Lady Gaga eller noe sånt. Det... Du nærmer deg. Faen, det er det mest skuffende jeg har hørt. Sett på en låt, altså. Vi skal høre apropos. Dette er Sweden med Pretending on the Weekends. Jeg kommer til å få kjeft nå, for at jeg har sagt det. Bjørn, hva har du gjort? Hva har jeg gjort nå? Var det breaking news, liksom? Ja, det var det. Sikkert mange som er interessert i det, men kanskje ikke Peter-lytterne. Jeg vet ikke. Vi får høre. Synes dere dette var gøy? Kurt Nilsen og Bjørn Eidsvåg i duett. Send en melding. Nå får jeg kjeft, jeg ser det komme meldingen allerede. Steinar og Bjørns bærbare fredagsparty på P3. Sweden heter gruppa, og dette var Pretending on the Weekends. Også en låttitel som kan tolkes i to retninger. Pretending on the Weekends. Steinar Sagen, nesten alle utsagn vi kommer med, enten det er i en låt eller overfor hverandre, kan tolkes i ufattelig mange retninger. Når jeg sier en ting, så har jeg en oppfattelse av hva jeg sier til, i mitt eget hode til deg. Du får en helt annen oppfattelse av det jeg sier når jeg har sagt det. Ja. Så sånn er det bare, Steinar. Ja, ok, men jeg får bare anerkjenne det da. Du har allerede fått masse kjeft. Jeg skjønner ikke dette her. Altså, jeg skjønner jo da at Kurt Nilsen er en stor artist. Ja. Bjørn Eidsvåg er en stor artist. Ja. Nå skal de gjøre en duett sammen. Men det er litt uventet da, at Kurt og meg skal gjøre en duett sammen. Er det uventet? Det er ikke uventet. Ja, for mange er det det, for vi tilhører på en måte to forskjellige. Han synger som en gud, jeg gjør ikke det. Og du synger som hva? Jeg synger som en helt vanlig fabrikkarbeider. Ja. Så, altså, jeg koketerer ikke med dette, men jeg har ikke noe sånn... Chipsarbeider er det du tenker på? Helt vanlig chipsarbeider? Chipsarbeider? Ja. Ja. Mm. Ok. Ok, unnskyld. Ja, men jeg var ikke sånn der, å herregud, for et samarbeid. Nei, jeg vet ikke om dette blir noe av, for jeg vet jo ikke om Kurt klarer å synge studio sammen med meg, så det gjenstår jo å se. Ja, men jeg har veldig tro på dette, og jeg synes Kurt er fantastisk vokalist, og jeg synes det er så gøy at han har sagt ja. Men jeg tror ikke vi skal snakke så mye om det, fordi at hele markedsføringsapparatet mitt er nå så forbannet og klør seg i hodet om å legge opp i det gang. Helt nye strategier. Er det fordi du sånn, jeg må aldri slutte å være en løs kanon, jeg må være liksom... Det er det. Ja. Men så det, kanskje, dere skal synge en duett da. Dere skal synge en duett, og så hvis det ikke fungerer i studio, så vil Kurt få en kjip beskjed. Ja, og da vet alle hvorfor det ikke ble noe av, fordi at Kurt ikke var bra nok. Ja, men Kurt er bra nok. Han er det, vet du. Han er dritbra.
Ja, ja. VG, lag en liten notis om dette her da. Steinar, ikke gjør det! Jo, VG lager en sak på dette. Steinar, ja. Hva har du gjort siste uka? Siste uka, jeg har gjort litt forskjellig. Jeg har ikke fått meg PT, men jeg har altså gått til et treningsstudio, og så fått noen sånne personlig oppfølgingsdritt. Altså PT? Ja, jeg er fader, ass. Det er ikke PT, ass. Jo, det er PT, hvis du har fått sånn, personlig oppfølging. Nei, men du får tre sånne PT-timer da, for å liksom lære deg øvelsen og sånn oppfølging og sånn. Ja, gående 8 kilo på 8 uker, sånn opplegg da. Så jeg blir liksom kvalmende, selv om jeg skjønner at jeg må, at jeg synes det er litt gøy. Nei, du må ikke dette. Ja, men jo! Nei, du må ikke alle må dette. Trene! Nei. Alle må trene hele tiden! Ja, men alle må ikke trene på treningsstudi! Eller studio, altså et studio og flere studier. Ja. Hva skal du gjøre da? Har du du har fortalt meg at du har et treningsopplegg. Ja, det går da, å sette seg på gulvet, gjøre sit-ups og push-ups og knebøy. Og du kan legge noe tungt på skuldrene, opp og ned med knærne. Ja. Du kan hoppe opp og ned på en stol. Du trenger da for fanken ikke gå i et... Du, hvor mye betaler du for å være i et sånt studio? Alt det er så mye! Og alle disse folkene som går i treningsstudio, de går med trillebagger på Gardermoen. De bærer ikke sin egen bag. Men du har fortalt meg... Pocket har dere, ta det sammen, folkens. Ikke gå i treningsstudio, alle må ikke trene! Jeg er enig. Hva er det siste? Du skal ikke skrike mer nå, men... Det siste programmet... Men Bjørn, du har fortalt meg om ditt eget treningsopplegg. Kan jeg fortelle om en av øvelsene? Ja. Som jeg synes er gøy, for du tar noen knebøy og sånn. Vet du, om morgenen, du har startet et nytt regime. Ja. Og det du har fortalt meg om, du tar sit-ups i senga når du våkner. Ja. Altså, du våkner, og så tar jeg... Jeg får ta sit-ups, og så tar jeg... Ja, så slipper jeg å tenke meg om, liksom. Ja, så jeg bare gjør det. Men funker det for deg, eller har du fått sixpack ennå? Ja, jeg er veldig nært. Nei, det er et stykke. Men er det ikke, får du ikke veldig mye hjelp av fjæren i senga di? At, jeg har fjærløs senger. Nei, du får ikke hjelp av fjærene. Jeg er ikke det. Du får ikke hjelp av det, men også går jeg rett ut på gulvet, så tar jeg knebøy, og så, men det morsomste jeg gjør, er jo som du har mobbet meg for før, er at når jeg tar push-ups, så gjør jeg det på en skammel. Ja. Altså, jeg legger meg ikke helt flatt på gulvet. Jeg jukser litt. Du klarer å løfte din egen kropp opp fra bakken. Jesus Christ, jeg klarer det snart. Jeg må begynne et sted. Jeg gleder meg. Jeg går i hvert fall ikke i treningsstudio og betaler tusenvis av penger og får en egen PT som skal fortelle meg hva jeg skal gjøre. Nei. Uselvstendig dot. Det flauste er selvfølgelig når du har en PT, personlig trener, som står ved siden av deg når du skal prøve den nye øvelsen. Jeg vil ikke uttale meg om det. Okay. Det vil jeg ikke uttale meg om. Jeg kan det hvis jeg hører på. Da hadde du i hvert fall hatt noe for seg, tenker jeg da. Ja, hun er veltrent da. Da skjønner jeg poenget. Ja, men i hvert fall så sier hun sånn, pluss det er masse folk på treningsstudiet, så sier hun sånn, ja, det er ok, da går du helt ned, ja. Det er veldig bra, Stein, det er veldig bra! Og så roper hun så hele treningssenteret. Jeg blir så flau. Slutt, jeg tør ikke å si ikke rop, men ja, det er veldig, veldig pinlig. Men folk føler seg mye forskjellig her nå. Vi skal ta noen flere tekstmeldinger. Vi skal ta noen tekstmeldinger etter en låt eller to. Vi skal høre Frank Ocean, dette er Last. Dette er Steinar og Bjørns bærbare fredagsparty på P3. Beyoncé sammen med sin kjære ektemann Jay-Z. De var kanskje ikke ektefeller akkurat da denne låta her ble spilt inn, men spiller ingen rolle. Crazy in Love var det, og en slags, jeg har valgt denne låta her fordi jeg ville høre den sangen, siden jeg ikke fikk vært på Beyoncé-konserten som var forrige uke. Ja, du er litt leilig for det, du. Ja, litt. Bitte lite grann. Okay. Jeg prøver å glemme det. Hva er det beste med Beyoncé? Er det dansinga? Låret. Men er det hvor jeg liker den lotion eller oljen som hun har på låra sine. Jeg synes det er et vellykket PR-strategi fra Beyoncé sin side. Mer vellykket enn å plutselig bare si til alle store skuffelse at du skal gjøre en duett med Kurt Nilsen. Det er en dårlig PR-strategi. Olje på låra, altså, bra PR-strategi. Da kjører jeg, men hvis jeg kjører duett med Kurt og olje på låra på oss begge to, både, det tror jeg må være. Kurt har olje på låra, ja. Da begynner jeg å snakke strategi igjen. Ja. Da blir det fint. Da ble markedsføringsapparatet ditt glad igjen, for nå var de veldig lei seg. Ja, nå har jeg ikke mer markedsføringsapparat, så nå er det du, Steiner, som må ta den stafettpinnen. Hva føler du nå, Bjørn? Nei, jeg føler meg litt driter ut, og da er det, altså jeg føler meg litt trist, altså litt lei meg for at jeg gjorde det, for jeg har jo respekt for at noen har tenkt at her skal vi slå på stor tromma litt senere, og vise hva det er for noe før jeg begynner å snakke om det. Men er folk egentlig interessert i det? Altså, men ærlig talt, jeg skjønner at det blir en VG-sak av det, at det er sånn Kurt og Bjørn gjør duett, og så er det litt sånn litt føss rundt det, og så går det over.
Det tror jeg. Vi har spurt dere lyttere hva dere føler akkurat nå, hvorfor dere føler det sånn som dere gjør. Og det er en som skriver her, eller Kristoffer skriver, føler meg erotisk, fredagsvaffel til lunsj, fredagsbrus, og receiveren min er ferdig på service. Jeg tror jeg skal elske min kjære i natt for å toppe dagen. Så koselig! Ja, men også oversharing, som det heter i gamle dager. Men ja, det er greit. Altså når det gjelder dette programmet her, så er det ikke så mye som er oversharing. Jeg har overshared, så det holdt. Ja, det var det. Så det er vel litt stilen i dette programmet. Eller? Postmannen skriver, føler meg litt småkvalm og usunn etter skolebrød nummer to for dagen, og en iste. God lunsj. Litt sen lunsj du har der, postmann, men altså, to skolebrød, er det noe særlig? Det er jo ingenting. Jeg føler vel ikke kvalm å spise to skolebrød. Hva er det meste du har klart av skolebrød? Altså, antall? Akkurat skolebrød har jeg ikke prøvd å sette noe verdensrekord i, men boller, altså, det er jo gammel bollemester, bollespisekonge, bollekonge fra speideren, første år med speiderne. Hvor mange hadde du da? Jeg husker ikke hvor mange jeg hadde, men jeg hadde i hvert fall en den pose. Vandrepokalen 3 år på rad, og det betyr at jeg da hadde... Da ble det en del. Det ble en del til sammen, ja. Men det var jo spredt over 3 år, da. Ok. Har du vært altså, spisekonkurranse? Altså, jeg er bakesønn og spiste og glaserte skoleboller fra jeg var nevestor nesten. Ja. Og jeg tror nok at jeg har vært oppe i et forbruk på en dag som 9, 10, 11-åring på, ja, jeg vil tippe 10, 15. Det er ikke forbruk, det er misbruk. Det er misbruk av skoleboller, det. Ja. Ja. Men det er greit, ok. Så prøvde jeg å gjøre det sånn at faren min ikke skulle se det, men han hadde sånn der fotografisk minne på alt som sto på brettet. Så hvis det var en skoleboll som enda sto skjevt etterpå, så så han med en gang. Han burde ikke vært tatt. Altså, en fyr som har fotografisk minne burde ikke vært baker, han burde jo jobbe i FBI eller noe sånt, da. Han gjorde det på CIA. CIA. Yeah, CIA. Det er mange som føler her nå, det er veldig fint. Stiga skriver, akkurat nå føler jeg meg veldig bra. Har tatt helga og kjører fra Oslo og hjemover til Serp, pent vær og helg. Samtidig hører jeg på dere artige og fine gutter. Akkurat nå smiler livet, skriver Stiga. Men du hadde du reagerte litt på at folk bruker føle feil, altså ordet føle. Ja, det er et av de ordene i norsk språk som er mest misbrukt. Mm. De fleste mener, tenker, syns eller forstår det slik at når de sier føler. For føler er, altså, å føle noe er knyttet til følelser. Jeg føler sinne, jeg føler sorg. Sorg, ja. Du føler sult, du føler oppgitthet, du føler og så videre. Så det går ikke an å si at nå føler jeg at du snakker for mye. Det er ikke det, da formulerer du helt feil, for du føler... Jeg syns at du snakker for mye, Bjørn. Ja. Det er det du gjør. Du føler ikke at jeg snakker for mye i munnen i deg. Du blir rett og slett litt forbannet for at jeg gjør det. Mm. Det er følelsen. Ja, riktig. Jeg kjenner at jeg er litt forbannet nå, Bjørn, fordi at jeg synes du snakker for mye opp på meg. Ja. Så, for jeg sa sånn, jeg føler at det blir en bra sending i dag, så jeg sa, du bruker jo ordet føle feil, og så tenkte jeg, det blir ikke noen bra sending i det hele tatt. Du tenker at det blir en bra sending, for du kjenner deg glad inni deg. Ja, ok. Spent og forventningsfull. Ja, riktig. Ok. Så husk det da, folkens, at når det handler om følelser, så er det, når man bruker ordet føle, så handler det om følelser, sinne, sorg, glede, kåtskap, og så videre. Ja. Ja. Lykke til, send oss en melding. Hva føler du nå, og hvorfor? Dette er rett og slett et opptak av dagens gjest, Thomas Dybdahl, og vi skal få høre den fine Man on a Wire her i Steinar og Bjørns bærebare. Det er veldig viktig å understreke at dette dere hører på nå er ikke et opptak, altså når Steinar med snakker. Det er et opptak, ja. Det er ikke et opptak. Nei, nei. Men låta Man on a Wire med Thomas Dybdahl, det er opptak. Det er opptak. Det er opptak. Steinar og Bjørns bærebare fredagsparty. Fredag klokka 3 på P3. P3. Thomas Dybdahl, var det Man on a Wire? Er ikke det også en film, Bjørn Eidsvåg? Man on Wire? Det låter veldig kjent. Jeg tror det høres ut. Det er en dokumentarfilm som handler om en fyr som går på... balanserer på linje. Ja, ja. Den ligger alltid der, sånn, enten på Netflix eller på en eller annen sånn der... Ja. Den ligger overalt, den føler jeg filmen. Jeg får meg aldri til å se den, men jeg tror den er veldig bra. Jeg begynte å se den, men jeg synes ikke det var så veldig bra. Ja, for han ramler ikke ned, eller? Det er ikke dramatisk nok, nei. Nei. Men det er litt moro å se hvordan de planlegger for å lure folk for å gå fra den ene bygningen til den andre, men jeg er egentlig ikke så veldig interessert i linebalansering, eller hva nei, det er for noe? Nei, jeg vet hva, jeg er enig i det, kanskje derfor jeg aldri får meg til å se den filmen. Nei. Nei. Jeg tenkte det skulle komme en ukas anbefaling fra meg, og først så vil jeg bare si at det har vært sånn fagdag på NRK, det var det i går, da viste man utdrag fra ting som kommer på NRK. Okay. Det kommer blant annet en
en veldig spennende krimserie som heter Mammon. Den kommer, jeg husker ikke helt når den kommer, men kommer over sommeren en gang. Det med Jon Øygarden og sånn i hovedrollen. Ok, altså oppfølger til Halvbroren. Nei, det er noe helt annet. Dette er krim. Dette er krim, og det er masse intrikate ting. Folk blir skutt og drept og sånn. Det var litt dumt å vise et sånt klipp med utrolig mye spoilers for de NRK-ansatte da i går. Ja, skal vi se litt klipp, bare kommer det en fyr inn, masse folk som dæver, masse kjente skuespillere, drept. Og så tenkte jeg, ja, da slipper jeg å se den serien da. Ja, men ikke det jeg skulle anbefale. Slipper du å se den serien? Det jeg skulle egentlig anbefale, og dette er kanskje høres ut som en tullet anbefaling, men jeg har lyst til å anbefale en bok, en ganske lettlest bok fra 1972. Ja. Den heter Godnatt Albert Aaberg. Den kjøpte jeg på Store Senteret for bare 3 dager siden. Albert Aaberg-serien er en knakende serie. Ja, vet du hva? Den liker jeg til, den liker til og med jeg. Altså, jeg kjøpte den primært for å lese til min datter. Mm. Det som var ironisk, at jeg skulle lese den for datteren min, så fikk hun sove, og det handler jo da, hele handlingsforløpet i Godnatt Albert Aaberg handler om at Albert ikke får sove, plager faren sin, jeg er tørst, jeg må tisse, alle de tingene der. Og uten å gi... Hun tok det som et hint, du. Ja, men hun skjønte det. Hun skjønte liksom, fader, dette handler jo om meg. Det handler om den situasjonen vi er midt oppi nå, hvor jeg sier, pappa, jeg får ikke sove. Og så leste jeg boken, og så skjønte jeg liksom, ja, nei, jeg får legge meg ned. Den boka ender med, og dette er spoiler alert, hvis ikke vi vet hvordan boka ender, så ender det med at faren sovner på gulvet, og Albert kommer og legger et teppe over han, så går han tilbake til sengen sin og legger seg og sover. Det er en søt historie, det. Det er en veldig søt historie. Ja. Altså, du anbefaler Albert Aaberg-serien generelt, eller spesielt denne boka? Dette tror jeg var den første boka, så ta det derfra, så kan du kjøpe. Det er utrolig dyre bøker. Det koster 179 kroner. Utrolig dyrt for en... 179 kroner. En bok som på en måte er, hvor mange er 12 sider, liksom. Det er med, og masse bilder. Men allikevel... Men endte det sånn hos deg, at du sovnet på puffen og datteren din måtte breie over deg og sånn? Nei, det var ikke helt... Nei, for det er omsorgssvikt hvis jeg sovner for datteren min. Så det var ikke sånn vi gjorde det. Hun sovna, jeg bredde over henne, sånn var det. Er det noen kommentarer? Ikke noen ytterligere kommentarer? Nei, jeg synes det er en rørende historie, en veldig vakker historie, og jeg synes det er fint at vi i dette programmet kan anbefale Albert Aaberg-serien. Jeg var selv veldig begeistret for Albert og Schybert. Schybert, det er jo en i denne serien som er veldig spennende, og som mine barn kunne kjenne seg igjen i. Dette med å ha en liksom-venn på en måte. Ja, Kurt Nilsen er jo din liksom-venn da. Det er helt riktig. Din Schybert. Ok, du skal komme med en anbefaling senere i sendingen, Bjørn. Kan nei, det skal jeg ikke. Jo, det skal du. Nei, det jo, da må du finne på noe. Thomas Dybdahl er vår gjest i dag, og kommer om en... Jeg liker det som kommer nå, jeg. 15 minutter, tenker jeg. Miguel, hva er dette? Låta heter Adorn og Valt av Bjørn Eidsvåg for anledningen. Det er en av de første låtene jeg spilte i denne programserien, og som jeg da ble gjort oppmerksom på av noen i min familie, og har blitt veldig glad i denne Miguel-mannen. Han er altså, musikken, altså. Litt kukk, gjerne. Altså, unnskyld meg, pardon my French, men... Han går med solbriller inne, det vet jeg at du har kommentert før. Ja, det liker ikke jeg. Nei, folk som går med solbriller inne, det liker ikke jeg. Nei. Da blir du litt rant. Kukk i mine øyne, men absolutt veldig fin låt, og kanskje du må være en sånn sexy omfra nedfyr hvis du skal lage såpass erotisk musikk. Kanskje du må det. Vi har fått inn en del flere tekstmeldinger om hvordan folk føler seg der ute, og det er ganske interessant, fordi mange har det veldig fint nå. Det er fredag ettermiddag, det er sommer, folk er på vei hjem, gleder seg til ting som skal skje i helgen. Har du en melding der du har lyst til å lese opp, Bjørn? Hvem er han som plutselig begynte å snakke imellom deg og Bjørn Steinar? Ja, det kan Jones, vi, men det skal ikke handle om det nå, Bjørn. Jeg tenkte bare at vi kunne oppklare dette her for denne lytteren som er helt ny. Ja, men vi har ikke så mye tid. Nei. Da er det din tur. Vær så god. Det er blant annet en jente her som skriver, jeg har en sykt bra dag i dag. Drømmegutten vil finne på noe med meg, og i kveld skal jeg ta Oslo med storm. Åh, koselig. Og så er det flere som er forelsket her, og det er veldig fin tid å være forelsket dette her da. Denne tiden vi nå er inne i, ikke sant, Bjørn? Ja. Baby, hei baby. Jeg er så sykt forelsket. Det er det jeg føler. Hvordan er det mulig å bli så forelsket i en som slutter i 10. klasse i år, og det er bare noen få dager igjen av skoleåret. Men altså, livet tar ikke slutt selv om du går ut av 10. klasse. Ikke tar det slutt. Pluss at jeg husker jeg var dødsforelsket i 7. klasse. Ja. Nei, som 7-åring, mener jeg vil si. Ja, det blander 7. klasse og 7-åring. Ja, det går fort. Ja.
Ja, holdt du på, å ta livet ditt da, eller når du fikk nei? Eller fordi jeg regnet med at du fikk nei? Nei, jeg visste ikke helt hva den følelsen var, men etter hvert så gjenkjente det som forelskelse. Mm. Jeg trodde nå at vedkommende som sendte denne meldingen var litt bekymret for at de var for unge, men jeg ser at jeg kan ha misforstått denne meldingen, så jeg skal ikke si noe mer om dette her nå. Gå videre, du sender. Okay. Vær så god. Vi tar en melding til før vi skal spille en fantastisk Foo Fighters-låt. Det er Fredrik som har sendt oss en melding. Føler meg litt tom og lei. Har vært litt nedfor denne uka, men jeg har lyst til å smile. Og kanskje du smiler nå, Fredrik. Dette er Foo Fighters og Best of You. Dette er Steinar og Bjørns bærbare fredagsparty på P3. Det er akkurat det der, Steinar og Bjørns fredagsparty, siste sending før sommeren. Hvem vet, kanskje kommer vi tilbake ved en annen anledning, Bjørn Eidsvåg? Ingen vet. Ingen vet, inte du, ingen vet. Ja. Takk for at du minnte meg på den låta der. Takk skal du ha. Selv. Swedish House Mafia hørte vi med Don't You Worry Child. Don't you worry, don't you worry child. Er ikke det en ganske kul låt, egentlig? Kul låt, vet du. Egentlig er det. Egentlig så liker jeg ikke jeg så veldig at det er Swedish Mafia. Greiene, men, House Mafia, Swedish House Mafia. Nei, det driter. Jeg skjønner at det ikke er ditt image å like Swedish House Mafia. Samme med han, det er Gutterra, vet du. David Guetta. Nei, det er det. Ja, ikke det, eller du? Nei. Det er moderne ungdomsmusikk, Bjørn, og det må du vende deg til her i denne kanalen. Vi skal spille masse kul musikk frem til klokka blir fem, blant annet Probot. Er det noe du vil nevne, Bjørn? Ja, jeg vil nevne at det kommer en Bjørn Eidsvåg-låt. Som du har valgt selv? Det er omtalt jeg meg selv i tredje person. Ja. Det kommer en låt som jeg spilte inn i 1984, eller ga ut i 1984. Den heter... Nå ser jeg solo. Akkurat. Passer så godt i dag, vet du. Er det sånn at når du er artisten Bjørn Eidsvåg, at du på en måte kan tillate deg å si at vi skal gjøre en Bjørn Eidsvåg-låt, for du er en annen person på en måte? Nei, jeg synes det ekleste jeg vet er når folk omtaler seg i tredje person. Enig. Så jeg er skamfull med å høre meg selv gjøre det. Fy, skam meg, Bjørn. Men jeg har litt glede av å si hvilken musikktype jeg ikke liker, for inntil nå i alle disse programmene som vi har hatt, så har jeg prøvd å være så positiv som overhovedet mulig, men det er noe jeg ikke liker. Mm. Vi skal snart få møte vår fredagsgjest Thomas Dybdahl, og han hadde ikke på seg hatt. Det betyr at jeg vant 100 kroner. Vi hadde et veddemål før sending om han hadde på seg hatt eller ikke. Du tror jeg er sikker på at Thomas hadde på seg hatt. Ja, jeg tenkte i dag er det sol og fint ute. Thomas, han liker å spankulere gjennom byen. Sikkert har sikkert på seg hatt og solbriller. Men nei da, bare solbriller, ikke hatt. Bare sett inn 100 000 på kontoen min, eller var det 100? Jeg setter 100 000 inn på kontoen din i etter sendingen. Tusen takk. Dessuten så ser jeg i innboksen vår at det er veldig mange som er ute på veien, kjører bil til og fra hytter og så videre. Det er blant annet Frida som... føler seg glad, sier hun, lykkelig og spent på vei til Oppdal med min bestevenninne Frida. Ja, det var Frida som var bestevenninne akkurat, ja. Var det Frida som var bestevenninne? Ja, det var det. Det var Frida som var bestevenninne. Frida som var bestevenninne. Lurt på hvem som bestevenninne var? Frida. Det er riktig. En som er på vei til jobb og skal jobbe 18 timer i morgen. Det er koselig at dere er liksom på vei rundt omkring. De liker å være liksom soundtracket til den bil. Tror du liksom at hvis vi ser at det er veldig høyt ovenfor, så ser Norge ut akkurat nå som en liksom, myrtue. Myrar heter på svensk. Ja. Jeg har varit en del i Sverige det sista, så det är lite vanskeligt för mig. Mm. Lite svårt för mig det här. Och det är fint att se. Alltså, tänker liksom folk fyker från Trondheim till Bodø och ner här och ner där. Så kommer det kämpe. Ja, vad sa du? Alla ska till mysen visar till slut ikväll klockan 8 för där spelar jag och det blir helt vilt. Ass. Allt handlar inte om dig, Björn! Jo! För mig gör det det! Nå stakk du en diger pinne kjepp inn i den myrtua di. Neida. Helt sigar. Kjør på, Kent. Hvilken låt har jeg ønsket meg da? Young the Giant heter Cough gruppa. Syrup. Ja. Steinar og Bjørns bærbare fredagsparty på P3. P3. Young the Giant, hørte du, dette var Cough Syrup, som er jo, kan du oversette det, Bjørn? Hostesaft. Ja, kjempebra. Takk skal du ha. Det er en glede for oss, og på vegne av SOBF, #SOBF-redaksjonen, så vil jeg gjerne si hjertelig velkommen til Thomas Dybdahl. Takk skal du ha. Veldig gøy å være her. Ja, veldig hyggelig å ha deg. Eller til nå. Ja, jeg tror det skal være lave skuldre, god
god stemning og sånn, så vi, jeg tror det skal være en ok opplevelse. Og det er jo, altså du er den aller siste gjesten vi har i dette programmet. Mm. Sånn forever? Forever, ja. Mm. Har du ikke fått med at det er siste programmet? Nei. Du har ikke lyttet opp og hørt noe særlig på dette programmet? Han har vært i, han har vært i utlandet og ut. Ja. Vi går videre. Bjørn sa at det er lurt å ha Thomas Dybdahl på besøk, fordi han skal gi ut plate, men så snakker jeg med henne. Det kommer ikke før til høsten, så det er ikke sånn plateaktuell da. Ja, var det, det var et skår i... Ja, jeg, nei, altså, gleden, ja, eller planen. Han har jo vært plateaktuell, fordi vi har jo spilt en single i dag, for eksempel. Ja. Ja, det, så, sånn sett så er det jo aktuelt. Mm. Det er deilig, deilig å være på radio og snakke om sånne ting. Uten? Uten å ha disse agendaene også. Hva har du lyst til å snakke om, Thomas? Nei. Når du har lyst til å snakke om? Lyst til å ta av? Nei, det er jo... Det er deres felt, er det ikke det? Ja, ok, men jeg har et spørsmål, fordi vi spilte den Man on the Wire i sted. Er det fra den filmen, altså er det inspirert av den filmen, dokumentarfilmen, om han som går på linje? Titlen er vel det. Ja. Men den heter vel Man on Wire, ja, tror jeg. Ja, det tror jeg også jeg sa i sted. Så hadde du ikke hørt på programmet ditt også? Ok, så, men han, jeg vil ikke gå inn på hva den handler om, sånn, det sier seg selv. Den handler om den Google floden lyrics. Som skal ta deg hjem. Nei, det gjør han faktisk ikke. Nei. Men du, kan jeg si, det som jeg føler litt på her nå, at dere er litt sånn gamle kjente. Du produserte forrige plata til Bjørn. Mm. Og nå er jeg litt sånn sjalusi-ting, for nå er dere liksom en enhet, så jeg er litt utenfor igjen. Hva slags forhold har dere to? Er dere, altså, nå spør jeg deg, Thomas. Jeg ser på Bjørn, men spør deg. Ja, Hvordan er det å være liksom kompis med en 60 år gammel fyr? Jeg lurer på det personlig. For jeg synes det er litt rart. Jeg vet hva du synes. Er du 60? Nei, jeg er 59 da, herregud. Shit. Nei, du, hva kan jeg si om det? Jeg fikk vel en slags man-crush når vi jobbet i studio, rett og slett. Jeg synes det var så utrolig gøy. Ditt du. Ja, og siden... Så har vi hatt en man crush på hverandre, tenker jeg. Men vi snakker jo ikke sammen så ofte. Nei, vi gjør ikke det. Ikke ofte nok. Ikke men det er morsomt det, altså, det kan jo trøste dere der ute som hører på, at altså, det går an å få venner selv i en så voldsom alder som jeg oppnår. Altså, jeg kjenner jo at vi rett og slett kaller Thomas en venn, og jeg vil kalle deg en venn, Steiner. Ja, det er koselig. Ja, så, det er jo, vi, Thomas, så, skal bli venner også. Ja, dette her tror jeg ikke. Og Dr. Jones, du kan joine, vet du. Dette blir så fint. Ja. Hvem er Dr. Jones? Dr. Jones sitter der, han som sitter bak der. Okay. Du burde hørt på programmet, Thomas, før du kom. Satt deg litt inn i det. Det er en ting som er litt interessant, for, sånn research-messig, fordi jeg, siden Bjørn kjenner deg og sånn, så får jeg høre litt sånn ting som ikke alle vet om deg. Blant annet, du er en ivrig golfer. Hva er dette? Ja. Nei, er du en ivrig golfer? Jeg er det. Ja. Ja. Men er det, hvorfor, når, hvor og hvor ofte? Nå, aldri, ingen sted. Strengt. Du har sluttet. Nei, men jeg får jo ikke tid. Jeg har ikke tid. Det er jo dessverre en hobby som tar 6 timer hvis du skal gjøre det, og det har en jo aldri lenger. Så jeg kan ikke si at det er golf egentlig. Jeg gjorde det. Men det er en historie du fortalte meg en gang da vi holdt på i studio, og det var at du hadde lugget på hotellrommet ditt og hørt på en golfreportasje fra USA og sett på kart hvor de spilte. Det var det som gjorde inntrykk for meg, og på meg, og da tenker jeg, du er en ivrig golfmann. Ja, men er det så bra? Ja. De har jo et interaktivt kart. Du kan se hvor han slår, og så kommer han grav. Okay. Det er jo veldig spennende, vil jeg si. Men så kan du høre på bare sånn... Altså, de lydene der bare i seg selv som en slags sånn avslappningsøvelse? Ja, og så kan en høre om det er et bra slag eller et dårlig slag. Kan du høre på lydene av et bra slag? Ja. Fantastisk. Lyden av et godt slag er jo som en nøkkel i en dør, bare... Mens, vakre bilder. Ja, vakre. Veldig vakre bilder. Men altså, når alt skal være sagt, akkurat det å gå rundt i 5 timer i vakre omgivelser, i grønt gress, det er jo ikke så ille det. Altså, akkurat det med golfen kan du jo ta som du vil, liksom. Du kan jo bare gå der om du... Jeg ble litt overrasket da jeg hørte om det, faktisk. For det, du trodde jo var så jævlig rock'n'roll. Ja, men det er ikke så jævla rock'n'roll, men mer sånn jævla viseaktig, pop-snekker-aktig, og så plutselig er det golf. Snekker-aktig? Pop-snekker, ikke snekker. Ja, pop-snekker, det er noe annet. Er du en handyman, Thomas? Nei, absolutt ikke. Ok, fint. Jeg elsker å ha deg, synes det er veldig koselig. Han har ikke smultring heller, han har skjegg.
Han har skjegg, vi diskuterte det tidligere. Og nå det Foles, dette har jeg valgt. My number! Yes, det var Bjørn Sberg, bare fredagsparty med special guest star Thomas Dybdahl. P3. Foles var det med My Number her i Steiner og Bjørns Berber og fredagsparty, og Thomas Dybdahl sitter her sammen med oss. Du koser deg, du, Thomas. Jeg gjør det. Mm. Det er veldig avslag på fint. Jeg har ikke så mange spørsmål, jeg har ikke planlagt så mye spørsmål, også, men når jeg forbereder meg til sending, så det sånn, ok, noen ting skriver jeg liksom bare for å ha det, og det med golf-tingene var en greie som jeg liksom tok tak i. Men da glemte jeg å si... ja, det at Thomas Dybdahl er så glad i golf, det det samme som, altså jeg har laget tre sånne sammenligninger, men kan ikke jeg bare ta de bare for... For å høre, det spennende. Det at Thomas Dybdahl er så... Jeg er ikke noe spesielt fornøyd med det heller, men det at Thomas Dybdahl er så glad i spiller golf, det det samme som at Susanne Sundfø skulle vært Norgesmester i sauklipping. Eller Hanne Krog drev med Krav Maga. Eller Eivind Hellstrøm skulle vært samlivsterapeut. Eller Triana Iglesias skulle vært SS-offiser. Jeg synes det morsomt. Ja, du likte det, Bjørn. Det derfor jeg liker å jobbe med deg, for du leder opp. Ja, men altså, jeg likte det der kombinasjonene uansett, men om det å sammenligne med at Thomas fornøyd med golf, eller glad i golf, det... Slutt å snakke om golf. Ødelegge alle mine kul. Okay. Hvis jeg har noen kulhetspoeng i det hele tatt, så de forsoner. Du har masse kulhetspoeng, du. Du får, ja, derfor jeg tør å ta det opp, for jeg vet at du har så mange av dem. Og jeg tror golf-greier er bare byggende. Så jeg kan bygge videre på det. Oh, yes. Hva driver du, hva gjør du, altså, hva driver du med Thomas Dybdahl nå? Altså, ikke akkurat nå, men sånn i to uker tilbake, to uker frem i tid, hva du holder på med? Altså, jeg driver med filmmusikk. Jeg lager musikk til en svensk film som heter Skomringstimen. Ja. Og det har jo tatt en evighet, rett og slett. Så jeg føler jeg har vært inne i en sluttfase i gjerne 4 måneder. Ja, såpass. Ja, og hvor lenge siden det du sluttfaserte den nye planen da? Altså, du har holdt på med dette parallelt? Ja, jeg hadde jo en masterplan. Jeg hadde jo en kalender som var så nydelig, og han var så flott lagt opp. Og det var en nydelig crossfader mellom de forskjellige prosjektene. Jeg skulle gjøre ferdig pladen, og så skulle jeg gjøre eventyrlandfilmen, og så skulle jeg gjøre denne svenske, og så skulle jeg... Ja, sånn sole meg i glansen av disse tingene. Ja, ja. Men nå har jo alt bare blitt en eneste grøt, så nå jo ingenting egentlig ferdig. Alt jo bare... Men hvorfor har du blitt så glad i å lage filmmusikk? Du lagde jo til den eventyrland som du nevnte, og Rottenetter, som jeg med, altså den filmen var kanskje ikke på en måte den råeste filmen jeg har sett, men jeg husker at musikken likte jeg veldig godt. Ja, ja, men det er det jeg må sikte mot. Jeg må jo sikte mot å være en slags... Sean Penn-aktig fyr, at det kan godt være med i ting som gjerne ikke blir så bra, men at jeg må alltid gjøre min ting veldig bra. Ja, ja, så okay. Hvis en kommer seieren ut, så føler jeg at... Klokt, veldig klokt. Veldig klokt. Men vi må innrømme at vi hadde et veddemål før du kom, Thomas, om hvorvidt du skulle ha på hatt eller ikke, og jeg vant da 100 kroner, Bjørn, fordi du, Bjørn, sa at han har på seg hatt, mens jeg sa jeg tror ikke han har på hatt i dag. Hva skjedde med hatten? Hvorfor er du sluttet helt med hatt? Nei. Altså, kan jo si det sånn at min teori var da at det så fint vær ute, så Thomas går sikkert gjennom, kult gjennom byen og har på seg solbriller og hatt i dag en dag for hatt. Det er sant, sånn, jeg gikk gjennom byen, gikk fra Oslo S. Men uten hatt? Ja. Du har gått fra Oslo S opp til Marienlyst? Ja. Faen, er du en gåre, eller? I dag, tydeligvis, men det var jo så deilig, det var jo helt fantastisk. Ja. Men jeg har fått en ny hatt. Som jeg veldig glad i. Okay. Men Unni mobber meg fordi at hans... Unni er kona hans. Ja. Hun mener at jeg ser ut som en Amish. Når jeg har ham på. Ja, men, ikke ha mørk dress og hvit skjorte over natten, for da jo. Er du... ikke kjør hest og kjære, for da blir du veldig Amish. Ja. Jeg vil se det. Jeg tror ikke overgangen har du vært så innmari stor. men Thomas Dybdahl, har hatten vært din Dumbos fjær? Altså, har du sånn, følt at du ikke kunne være artist uten hatt? På et tidspunkt? Oh my goodness. Er det virkelig, har det vært litt sånn? Du kan si det her, si det ja, her. Ja, altså, det som mitt gameface, liksom, det er hatten. Mm. Nei, men jeg husker, nå har jeg sagt det 2 ganger. Du husker noe. Jeg husker noe. Si det før du glemmer det. For noen år siden, når hatten var på sitt sterkeste, for å si det sånn, når jeg da sluttet å gå med hatt, som jeg gjorde i en liten periode, da fikk jeg litt sånn...
Ja, det naken, du ble naken. Ja, folk ble skuffet over at det var ikke han vi hadde bestilt. Vi ville ha maten. Jeg kan fortelle en liten fun fact om Thomas har hatt, og det er en vi skulle spille på Grefsenkollen for ett eller to år siden. Da ringte du meg og lurte på om jeg hadde en hatt til låns. Det synes jeg var fantastisk morsomt. Jeg har 63 i huvudstørrelse, og du har 40 eller sånn. Så det var synd at jeg ikke fant en hatt, da, som du kunne ha svømt i. Hvordan løste dere det? Ble det ikke noe hatt da? Nei, jeg husker ikke hvordan han løste. Jeg skal, etter at vi har hørt din partylåt, Thomas Dybdahl, altså ikke din låt, men den du har valgt, så skal jeg fortelle noe som Bjørn fortalte til meg, som kan ha, som er litt viktig for din karriere, eller hva, i hvert fall Bjørn synes om din karriere, og jeg vet ikke om han har fortalt det direkte til deg før, men det blir litt interessant. Det er litt som å stikke hånda inn i et vepsebord, dette her. Det er litt sånn skummelt, men... Nå er jeg redd for hva du skal si, altså. Ja, fordi, nei, jeg har vel fått nok PC i dag, for å si det sånn. Ja, det har du. Apparatet mitt og alt mulig, skal jeg nå risikere å få PC av Thomas? Vi får se. Hva er det vi skal få høre, Thomas Dybdahl? Vi skal få høre den sangen som alltid går igjen, sånn cirka 12:30 på alle fester hos oss. Det er All Night, All... All Night Long. Ja, nå leste jeg feil. All Night Long, All Night, heter den. Lionel Richie, her i Steinar og Bjørns bærebare fredagsparty med Thomas Dybdahl. Dette er Steinar og Bjørns bærebare fredagsparty på P3. All Night, All Night Long, All Night, Woo! Woo! All Night... Ja, der. Yes. Lionel Richie var det All Night Long, All Night, som det heter, og ønsket av Thomas Dybdahl, som sitter her i studio fortsatt. Veldig hyggelig å ha deg på besøk, Thomas. Ja, veldig hyggelig å være her. Jeg slapper ganske godt av. Det er godt, jeg. Det er godt, ja. Det. Den tingen som jeg skulle ta opp handler om at du og jeg, Bjørn, satt før sendingen i dag og snakket om hva skal vi gjøre? Skal vi finne på noe gøy med Thomas? Skal vi lure på? Og så sa jeg sånn, er det noe du irriterer deg over med Thomas? Er det noe sånn uvanlig han har? Og så sa du til meg, og dette er ganske alvorlig for hvertfall din mening. Det er såpass alvorlig at du synes at det er greit å ta på radioen. Ja, men jeg synes det er litt interessant. Dere er gode venner. Og på en måte Thomas har gjort seg en karriere på nettopp det man skal si. Liksom, nå vet jeg det, nå vet jeg det. Nei, det irriterer meg, det er feil. Ja, men det er litt... Ja, okay. Bjørn sa, han synes det er litt irriterende når du synger så lavt. For låtene dine. Du sa det? Ja, jeg sa det. Som i volum. Dette har noe med å gjøre når vi spiller live. Så er det sånn, jeg har også spilt med Silje da, som er jo samarbeidspartner med, de, altså av og til så synger de så inni hesterumpa lavt at det går nesten ikke an å høre, og det betyr at de må ha drithøy monitoring, og det går jo litt utover oss andre. Jeg ser det irriterte blikket, du står litt i bakgrunnen og Thomas står foran mikrofonen på scenen og synger. Altså er det min tur å gå frem til motoren, så er det så skyhøyt, for han har stått der og kvisket, og det har hun siddes. Men hva tenker du om, hva synes du om det, Thomas? At han... Jeg føler vi har noe å snakke om. Det var plutselig ikke så god stemning den gang på luften. Ja, jeg ser jo den, selvfølgelig. Men jeg har dessverre en av disse stemmene som... Den blir mindre jo større jeg prøver å lage den. Det forsvinner ting der. Så jeg har prøvd og prøvd veldig mange ganger. Og det er rett og slett... Bare som om det liksom går fra å være liksom et sånn relativt bredt spekter til å bare liksom være noe som skal tynes gjennom en liten 17. mai-trompet eller noe. Ja, så jo mer du tar i, jo smalere blir stemmen. Jobb med ord, vet du. Ja, jobb med ord. Men du, kan ikke du prøve å gjengi sånn som du, når Thomas synger sånn lavt? Ja, hvordan gjør du det? Jeg står på scenen da og synger «Drenø ei elvei duane floden om livet mitt». Og så kommer Thomas... Når du synger så lavt, altså når jeg synger så høyt, så må du ha lav monitor, og når han kommer så må du skru opp den, og da hender det jo at jeg ikke får skrudd den ned i tiden. Det betyr at når jeg da kommer inn på igjen, så høres det sånn ut. Skal jeg prøve å gjøre sånn som Thomas Dybdahl gjør? Det er ganske lavt. Men det er fint da, jeg synes det er kjempefint. Jeg er dritfan av det, Thomas. Det er Bjørn som har den bifan. Nei, jeg okay. Elsker det jo. Jesus. Bjørn, du har planlagt en liten enten eller med Thomas. Det er ikke min dag i dag. Det er din dag. Ok, nå vet du hva med roene.
Skal jeg kjøre enten eller så, eller? Ja. Jeg må si, det var veldig profft, altså. Jeg hiver på klang akkurat når jeg skulle gjøre det. Dr. Jones? Ja. Det er gutt sin. Du kan begynne med første enten eller, høyt eller lavt. Okay. Vær så god, Bjørn. Stavanger eller Sandnes? Stavanger. Hæ? Snakker du lavt om det? Han tør ikke si det. Ok, Rogaland eller California? Men det, jeg kan jo ikke... Kom igjen. Rogaland. Rogaland. Oh. Mm. Tiger Woods eller Messi? Tiger Woods, selvfølgelig. Hatt eller skjegg? Skjegg. National Bank? Bank? Eller... National Bank? National Bank eller FBI? National Bank er bandet du spiller. FBI er en føderal politimyndighet i USA. Den fant Steiner på. Det synes jeg er fantastisk morsomt. Yeah, National Bank. Yes, bra. Nicki Minaj eller One Direction? Nicki Minaj. Yeah, hell yeah! Hell yeah! Sånn passe kinamat eller god sushi? God sushi. Bjørn, så du var så glad i sånn middelmådig kinamat. Jo, jeg er det, jeg er. Men det er en crave jeg får en gang i halvåret. Tau-øl eller Budweiser? Tau. Mm. Filmmusikkomponist eller popkomponist? Popkomponist. Så det er det siste spørsmålet som alle får, og så er det siste gang det blir stilt i denne serien, og vi skal da kåre etterpå hvem er mest populær av disse to som du nå får valget mellom. Mm-hmm. Jesus eller Muhammed? Ingen. Ok, det må være lov. Han gikk ut på ingen. Det må være lov å si. Det er lov å si. Thomas Dybdahl, en ære å ha deg på besøk, en glede, og håper det går vel med deg i alt du tar fingrene dine i. Oi. Oi, oi, oi. Ja, men herregud, nå prøvde jeg å ha en hyggelig avslutning, ja. Og så blir det grovt, for dere gjør det grovt. Og du har bebredet meg for å holde på sånn. Kan ikke bare si sånn hyggelig at du, takk for at du kom. Jo, men vet du hva, det var veldig hyggelig. Du styrker meg ikke tenkt... fra telefonkatalogen. Nei, nei, jeg hadde tenkt å si, jeg har veldig lyst til å komme hjem, men det skjer vel ikke. Nei, kom et år kanskje. Ja, ja. Okay. Lykke til, Thomas. Takk skal du ha. Vi skal høre Probot og Lemmy Kilmister. Dette er Shake Your Blood. P3. Probot sammen med Lemmy Kilmister, Dave Grohl's band. Dette er et sideprosjekt som han driver med. Vi har spilt den ganske tidlig også i denne programserien. Nå fikk du den igjen. Den er helt fantastisk, og den vil aldri, aldri gå av moten. Det er vel sånn som vi har gjort i dag, at vi har tatt med noen av de sangene som vi liker best fra den perioden hvor vi har hatt dette programmet. Ja, helt riktig det, Bjørn. Ja. Godt observert. Det er, Bjørn, hvis du, noen ganger så føler jeg at jeg blir sånn frekk mot deg og sier liksom, er det sånn ja, sjekke meg litt da. Det er ikke meningen av det, hvis du, jeg håper du skjønner det. At ikke... Jeg synes det er utrolig koselig. Jeg tar det som et tegn på kjærlighet. Ja, ok, men det er det jeg også kan late som om det er. Jeg, godt, altså. Jeg later det... også som om det er det. Bare ja, tenker det inn i hodet mitt, og så blir jeg glad. Ja. Mange er på farten der ute. Hva føler dere, har vi spurt om? Og mange som sier at de føler seg glad, lykkelig og spent. Ja, det høres som det er en slags relativt hyggelig tone der ute i Norges land. Og til dere som ikke føler så glad, så er vi et radioprogram for deg også. Vi skal snakke litt om Thomas Dybdahl, bare kort evaluering av Thomas. Han er jo til å spise opp han også. Til å spise opp? Ja. Ja. Altså, han er jo, det er jo, det finnes jo ikke noe vondt til den gutten. Han er jo, han utstråler mildhet og klokhet og ro, synes jeg da. Ja, jeg synes også det. Veldig fin å hvile øynene på også. Vakker mann, synes jeg. Han er en vakker mann også. Ja, og reflektert litt. Man er litt useriøs, men det er akkurat en drømmegjest, vil jeg si. Det vil jeg si. Og han har en vakker kone. Så det er mye, og et utrolig vakkert barn. Hvem tror du trenger den informasjonen at du synes kona hans er vakker? Altså, det er hyggelig for Thomas, på en måte, men... Nei, men det er bare liksom, siden vi først snakker om vakkert, og Thomas, er liksom, det er mye vakkert rundt han, kan du si. Synes du det er på en måte ubalanse mellom altså, hans utseende og hennes utseende? Synes du hun er for pen for han, er det du sier? På ingen som helst måte. Nei. Så fordi du synes han er vakker også? Da vi fikk vårt første barn, vår sønn, han heter Kurt, Einar. Er det det? Han heter Einar. Så, ja. Einar, så, ja. Så var det en god venninne av oss som så dette barnet, og dette barnet var fantastisk vakker som liten, og jeg har forstått ennå. Mm. Da sa hun, det er veldig merkelig at foreldre som ikke er så pene kan få så veldig pene barn. Den fikk vi. Herregud, ja. Er ikke du pen? Ja.
Dette er Steinar og Bjørns bærbare fredagsparty på P3. Nydelig låt av Jesse Ware, Wildest Moment, fikk du her i Steinar og Bjørns bærbare fredagsparty. Og Bjørn Eidsvåg bretter opp ermene for siste gang. Det er tid for siste episode i programserien En uke nærmere døden. Da skal jeg altså snart gå av vakt, og dere langt yngre enn meg skal overta. Jeg har stor tro på at det skal gå bra. Jeg synes verden går fremover, og at dagens unge er en lovende gjeng. Like fullt har jeg lyst til å komme med noen milde formaninger. Vær snill. Vær oppmerksom på andre. Vær høflig og omtenksom. Lytt når andre snakker uten å være så opptatt av hvordan du skal følge opp det som er sagt. Det kommer til deg uansett. Vær raus med oppmuntringer. Skryt av og hei på folk når det er på sin plass. Ta i et tak. Ikke vær redd for å jobbe. Det er ikke stilig å snike seg unna. Det er ikke noe opphøyet med deg, uansett hvor eller hva du kommer fra, som skulle tilsi at ikke du skulle få møkk på hendene som alle oss andre. Arbeid er en velsignelse, og det å jobbe er viktig for vår dannelse. Dette må politikerne våre også ha helt klar for seg. Arbeidsledighet er virkelig roten til mye elendighet og lave selvbilder. Vær ordentlig. Gjør opp for deg. Ta din del av regningen, med mindre du er heldig og blir påspandert. Da skal du glede deg over det og ta imot med et smil. Be om unnskyldning når du har gjort noe galt, men ikke på en måte som appellerer til andres medynk med deg, siden du har det så fælt. Du er ikke den som skal trøstes om du har gjort andre vondt. Hold klart for deg at vi mennesker har lik verdi. Ingen av oss har rettigheter utover det andre har. Ingen av oss er ved opphav eller byrd mer verdifulle enn andre. Alle skal behandles med respekt, uansett hva de er eller hvor de kommer fra. Kjeltringer er greit å distansere seg fra, men deres menneskeverd er som ditt. Alle har alt, altså til det å være menneske hører all verdens rare tilbøyeligheter, lyster, nevroser, vrangforestillinger og fandens oldemor. Noen av oss er bare mer heldige enn andre i å balansere alt dette på en måte som kommer oss mer til gode enn til skade. Tro aldri på de som proklamerer at de har funnet sannheten. De lyver. Vi er alle på leit, og vi ser og skjønner stykkevis og delt hele bunten. Dersom en leder i den organisasjonen, foreningen eller menigheten du tilhører sier «Det at så mange andre er uenige med oss er et tegn på at vi har rett», ja, da skal du melde deg ut. For et slikt utsagn kjennetegner en sekt, og sekter er ikke bra. Ha tro på seg selv er viktig, og å søke fellesskap hos andre som også har tro på deg er lurt. Men det spørs om det er så smart å tro at du er veldig spesiell. Du er sannsynligvis helt vanlig, men kanskje spesielt god til noe. De fleste av oss er helt vanlige og har godt av å gløtte bittelitt bort på den forhatte janteloven iblant. Ikke si psykiatri, si psykiatri. Ikke si konstantere, si konstatere. Men at oralsex er så fryktelig farlig, ville jeg ha tatt med en klype salt. Dette er noe av det jeg har lært av mitt lange liv. Ta det gjerne til deg, det er kloke ord. Da overlater jeg vakta til dere. God vakt, folkens, og da skal dere svare god vakt skal være. Så altså, god vakt, folkens. God vakt skal være. Takk for meg. Steinar og Bjørns bærbare fredagsparty på P3. P3. Bjørn Eidsvåg, 29 år gammel var det. Nå ser jeg solo. Og det er, jeg var 30 år. Altså, du var 30 år, og det er 29 år siden denne låta kom ut. Det er riktig. På albumet på Light. Ja. Ja. Bjørn Eidsvåg, vår tid her på P3 er over for denne gang. Vi skal snart snurpe sammen en sekk som du har med, altså en imaginær sekk da. Det er ikke en ekte sekk, vi har ikke noe sekk her. Jeg har tatt på meg sixpensene, jeg har tatt på meg brillene, jeg er klar til å løpe ned for å ta taxi og fare videre i verden. Ja, du forlater liksom denne skuta, for dette er ikke kødd engang, du skal ta et helikopter, du skal fly ut og fly helikopter, du forlater Steinar og Bjørns bærbare fredagsparty i et helikopter, ja. Og litt sånn som presidenten når han går av der borte, i Amerika altså, USA. Mm. Det er litt et vakkert bilde, du flyr inn i solledgang
gangen. Og skal på noe eventjobb da, greier, men det er greit. Det er ikke så romantisk. Så flyr jeg derifra til Mysen for å holde konsert i kveld. Jeg skjønner. Og til Åsgårdstrand og Munchsbakken. Jeg skjønner, men er det driver du med reklame nå? På slutten på tampen? Og til Sogndalen, altså til Kristiansand. Jeg skjønner at du prøver å selge skiver og konsertbilletter, det er greit, det er hyggelig. Jeg kan fortelle at det har vært, jeg synes det har vært veldig hyggelig å bli kjent med deg her på Lufta. Jeg håper dere som har hørt på har delt den gleden. Jeg kan også fortelle som en liten fun fact er at radioresepsjonen, altså radioprogrammet radioresepsjonen, er tilbake 12. august, da har vi første sending. Og da, det er bare glede seg. Ja, det er bare glede seg. Du kan sikkert få lov til å være vikar en gang iblant. Du får ringe hvis du kjenner at de andre på lista er brukt opp. Ja. Du pleier å være første prioritet. Jeg er veldig glad i det. Tusen takk for at jeg fikk lov til å være med på dette eventyret her. Ja, takk selv. Og takk til alle som har sendt tekstmeldinger og e-poster og gitt tilbakemeldinger på programmet, og alle som har hørt på der ute i Norges land og deler av Sverige. Og hører du på podcast, så har du gått glipp av mye fin musikk i dag. Mm. Du kan laste ned podcasten, gå inn på nrk.no/podcast. Jeg tror vi bare skal si sprekke stemmen litt, det er merket. Nei. Vi har 22 sekunder igjen. Ja, ok. Dr. Jones, du må også få en liten hyllest her. Takk for at du har vært med oss og styrt oss dette halvåret. Dere er så kloke, det er godt å sitte her med dere. Og du er så flink med fingrene dine på alle knappene som skal trykkes på. Lag en låt om det, Bjørn. Også, men Thomas Dybdahl kom ikke til å produsere denne platta. Nei, ok. Vi skal runde av med den deilige, deilige sommerlåta Heart of the City, Ain't No Love, Jay-Z. Ha det! Ha det, folket! God sommer! Hør god på sommer! P3 hele sommer! Steinar og Bjørns bærbare fredagsparty. Fredag klokka 3 på P3. P3. Hør flere podcaster på nrk.no/podcast. P3.